Men det jo en start, det nummer en. Så dere her, det kan jo bare gå oppover nå. Ja, velkommen til turåret 2020. Den starter nå. I dag det 21. februar. Vi oppe i Bondal i Telemark. Oppå, ja, i nærheten av Toin. På et vann som heter Bærukjønn. Her skal det være flott fisk. Det blir spennende. Roar Tveiten med meg på tur. Han har satt opp teltet sitt der. Jeg har jo ikke kommet så langt enda. Men det kommer. Så jeg får få opp teltet nå før natta og mørten kommer og tar meg. Ja, da har vi jo fått en liten sånn forsmak på det gode været som er meldt. Blåser og snør. Nå prøver vi også å lage en bålgrop som nok så skjermet for vinden. Så jeg håper vi finner litt grann ved etter hvert. Og får fyr på bålet så vi får en liten kaffekopp på kvelden. Det ikke feil. Det blir ikke feil. Det blir ikke feil. Ja, da det morgen. Det ble dårlig med filming i går kveld. Da var det rett og slett en sånn liten kamp for tilværelsen, egentlig. Da var det å finne ved. Hvis en kan kalle det ved. Det var så fuktig at det... Ja, nei, jeg vet ikke hva jeg skal sammenligne det med, egentlig. Vi fikk omsider fyr på bålet. Jeg vet ikke hvor lang tid det tok jeg, Roar. Var det et par timer? Ja, hvertfall. Cirka det. Cirka et par timer, ja. Og da... Ja, da var det straks kvelden nå, egentlig. Bare et par pilkehøl. Og... Nei, 3-4 ble det vel da. Og ingentingen på dem på morgenen. Dette jo et ørret vann. Så noe aktiv pilking, det... Det har jeg aldri hatt trua på når det gjelder ørretten. Man må kaste markklysa eller maggotklysa rett i huet på den på vinteren, hvis det skal bite. Og det jo sjelden at det gjør, så stå snører. Det føler jeg tingen. Hvis andre har andre erfaringer, så vil jeg gjerne høre om dem da. Det egentlig bare å kommentere under filmen, eller på Instagram eller Facebook. Bare søk opp Villmarkslivet. Så... Nå blir det kaffebål. Vi har fått faktisk tilkjørt ved i dag. Og det jo en luksus ikke alle har på fjellet da. Men det har faktisk vi. Så broren til Roar kom med to småsekker med ved. Så da blir det kaffe. Thank you.
Det er litt overvann. Vi rigger vårt te her. Da har jeg en røyeblink. Her er jo ikke røye da. Men det er øret her. Så jeg vet ikke hvordan det her fungerer. Men jeg har fått tak i mark. Det fungerer alltid på øretten. Så hvis jeg kjører den kombon der, så kan det jo hende jeg klarer å lure øretten. Vi får se. Et par feite marker igjen her nå. Det skal gå stor fisk ut her også, ser du. Roar har jo fått fisk på over kiloen ute her. Så jeg satser på at vi skal klare oss å lure en storørret. Hvor mange fylkestikker har vi nå, Roar? 4? 5? 5? Da har vi 5 ganger så stor sjanse. Der må vi i bånd. Så vi ser også litt oppi fra bånd. Storørreten være stor, skal han reise med den nå. Der var nummer 1. Nå får vi høre på Arne da. Bruke denne til å slå hjert fisken. Håper du er fornøyd nå, Arne. I villmark og fritid. Ja, ja, det var ikke den største som er ute her. Men det er jo en start. Det er nummer 1. Så dere her... Det kan jo bare gå oppover nå. Men han blir jo litt engasjert selvfølgelig når han får nummer 1. Og det var da på kun ståsnøret, var det det? Det var ståsnøret med... Med mark, rett og slett. Veldig enkelt og greit. Skal vi se, nå er det jo litt markrester oppover scenen her, men kun en liten krok og mark. Ikke et søkke engang. Ikke et søkke engang. Bare på en bjørkekvist over hølet. Så kanskje vi bør bytte over til det da, Roar. Det ser ikke verre ut. Sikkert flere under her, garantert. Kjører på en ordentlig marklyse med et par feite marker på. Uimotståelig delikatesse for ørreten, vet du. Viktig at delene beveger seg. Sånn. Så er det bare å slippe ut igjen. Sånn litt der. Sånn. Alternativt så kunne ha brukt splitthagel for å få marken til å gå litt fortere ned. Det er jo veldig positivt med bare krok og mark som motstand nå. Det blir ikke de største øretannene mistenkelige. Bare bruke tida, og så slipper ned.
vei opp på den der. Da ser vi om det fisk når vi går forbi. Hvordan? Det en sånn liten nappvarsler der. Det kaldt på fingrene da? Ja, det passer kaldt, ja. Det godt, ja, bestemors ullvotter. Ja. Da blir det kaffe. Nå. Nå kom det snø, gitt. Nå bollgropa I bånn også, ser du det? Ja, under teltet ditt. Ja. Oi. Vi har faktisk snart snøhull. Vi har det. Hvis vi fryser I natt, så det jo bare å sette vår snø I her. Og fire boll. Hva tror du om maten, Robert? Det lukter terbis, ikke fisk. Ja, det gjør det. Men det blir bra med det her, gjør du ikke det? Sånn cirka 2 meter under bakkenivå. Sånn cirka ned I helvete. Ja. Det noen vi kaller det? Lille helvete. vi på barmark. Vi på barmark, da. Så vi har kommet ned hit. Der lager vi mat. Så blir det elgekarbonader på brødskiver, rett og slett. Kanskje litt bacon, jeg vet ikke. Jo, det mulig. Det blir nok det. Så da får vi se da. Ja, da det morgen. Det har vært en helsikas natt, egentlig. Det har blåst ut av helsika, og det har snødd. Kommet nye 10-15 centimeter. Og har jo selvfølgelig gått ut og inn av teltet liksom, I helgen, og da... Ja, det ikke til å unngå så ikke dra med seg snø inn, altså. Og da blir det kondens. Og det... Og da blir sovepåsene sånn. Bare damper han nå. Klissvått. Så... Det har vært en utfordrende natt. Men nå skal det bli godt å få I seg varmen. Få på seg noen tørre klær.
det har jo kommet 9, 10, 15 centimeter med snø i natt da. Fant dere? Knes i hvert fall. Å ja. Så pilkestikkene våre er borte. Men nei da. Roar fant den. Jaggu. Er det fiska? Nei. Nei. Vi fikk bada. Han fikk tatt årets første bad. Ufrivillig sådan. Nei, men da har vi finnet to. Da er det bare fire igjen da. Ja, ja. Og krysser fingrene. Og til det går. Helt dødt, ja. Nei. At jeg ikke kan lære oss å sette på scenen samme veien. Jeg er kjent for dere. Faen, altså. Jeg er kjent for å ikke lære. Her er det nå. Den traff du hølet. Tror det. Det er ikke verst. Skal ikke utdype den. Men ja, da har skutertransporten kommet, så da avslutter vi denne turen opp i Bondal. Mye vær, men en deilig tur. Godt å komme seg ut igjen. Absolutt. Så det er bare å kjøpe seg fiskekort. Tudalskortet. Pakke sekken. Og ta seg en tur innover her. Fantastisk flott område. Så da gjenstår det bare å si ha det bra!